Kjære alle ansatte I Statkraft, jeg nå på Filippinene og ser de enorme ødeleggelsene som tyfonen har gjort. Norges Røde Kors her nede med to feltsykehus. Redder liv hver eneste dag. Vi har hjulpet mer enn 4000 pasienter. Vi vil også nå fortsette å være her på Filippinene og være med I gjenoppbyggingen. Det 4 millioner mennesker som mangler hus. Det viktig at de får rent drikkevann, og det viktig også at vi sørger for at helsehjelpen fortsetter også etter at våre feltsykehus tatt med. Men som et eksempel kan jeg fortelle dere at I dag det vært en liten jente på 6 år, som kirurgene på feltsykehuset her I Vesi reddet livet til. Hun hadde en sprukken blindtarm som det kunne gått veldig galt med. Men får beskjed om nå at hun har det bra og kommer til å klare seg. Og det faktisk takket være den hjelpen dere I Statskraft bidrar med, både nå I akuttfasen, men også at dere vil være med I gjenoppbyggingen her på Filippinene. Så tusen, tusen takk. Hallo?